Du må føre livets sak. Kvinner, kom og følg i toget. Følg oss i det siste slag. Støtt oss i vår krig mot krigen. Avverg tidens dommedag. Se den arbeidsløse hæren. Sist i den kjem sønnen min. Det som drønner er kanoner. Han som skrik er gutten din. Tør du, mor, fornekte freden? Rope som de gamle før. Drep og korsfest himmelsønnen. Barabbas vil vi ha løs. Tør du stå på jordens Golgat i det ville redselskav, når hans mordgass mørkner luften, tenner han et flammehav? Du som bar oss under hjertet, kaster oss i dødens gap, hvis du ikke gir oss handa, kjemper med for fredens sak. Kjemper med for sosialismen, følger oss på valgets dag. Du som selv ga liv til livet, du må føre livets sak.